Hei, mitt navn er Marianne. Den videoen her tar for seg appen Lingdus for iPad. Sett gjerne filmen på pause og gjør det samme i din Lingdus-app. Appen Lingdus kan lastes ned fra App Store, eller der du vanligvis laster ned appen. Jeg åpner da Lingdus-appen og klikker på Logg inn. For å logge inn i appen trenger man en konto. Hvis du ikke har det fra før av, er det mulig å lage seg en på lingit.no/konto. Jeg skriver da inn mitt passord og mitt brukernavn, og da kommer jeg inn i appen. Og det jeg gjør for å komme til der man kan skrive, er å trykke på opprett dokument. Da kommer jeg til skrivedokumentet, så lenge du på iPad ser slik ut. Det aller første som er smart å gjøre, er å gi dokumentet et navn. Klikke på der det står dokument, så nå velger jeg å gi det norsk uke 14, for eksempel. Nå skal jeg først vise hvordan vi kan bruke Lingdus når vi skriver. Det første som er viktig er at vi velger det språket vi skal skrive på. Da trykker jeg på flaggtasten og velger det språket som jeg ønsker. Det som skjer når jeg skriver, er at jeg får en linje med forslag. Hvis jeg har et eksternt tastatur, legg de her forslagene seg helt nederst på iPaden. Et eksternt tastatur er både mer ergonomisk, og det gir mer plass til tekst på skjermen. De forslagene er det mulig å lytte på ved å holde fingeren på ordet. De, den, det, dette, dem. Denne. Og trykke kort på for å sette ordet inn. Her får jeg også forslag på neste ord. Jeg kan lytte og trykke på det ordet jeg ønsker for å sette det inn. Gangen. For å skru disse forslagene av, trykker jeg på spåkuleknappen slik at den blir hvit. Da kommer det ingen forslag over tastaturet mitt. Hvis jeg skriver et ord og får en rød strek, er det mulig å klikke på ordet, lytte på forslagene ved fingeren på ordet, vær, og trykke på ordet for å bytte ut det jeg har skrevet. Når man skal bruke Lingdus til skriving, kan det være smart å skrive først og deretter gå gjennom teksten. Poenget med det kan være at man får skrevet ned alt man har i hodet, i stedet for at man henger seg opp i ord med røde streker med en gang. Her har jeg skrevet en litt lengre tekst. Det første jeg da gjør, er å prøve å rette opp i den røde streken. Det jeg gjør da, er å trykke på ABC-knappen og på stavekontroll. Da går programmet gjennom den røde streken for meg, og min oppgave da, er å velge det ordet jeg ønsker. Jeg kan lytte på ordet ved å holde fingeren på ordet og trykke på ordet for å sette det inn. Her stemmer ingen av forslagene jeg har fått. Men jeg kan da lage meg en regel slik at riktige forslag likevel dukker opp. Jeg kan da trykke på de to pilene i midten. Da må jeg skrive ordet helt riktig. Og klikke på lag. Og klikke på det riktige ordet for å sette det inn. Dette ordet er jeg sikker på at jeg har skrevet riktig. Det som da går an er å trykke på A+, for å lære Lingdus at det ordet her er riktig. Det som da skjer er at den røde streken forsvinner, og ordet legger seg også i programmet. Nå trykker jeg på Start grammatikkhjelp, slik at programmet kan gå gjennom de setningene jeg har skrevet, om det er noen ord som kanskje ikke passer inn der, men som jeg ikke har noen røde streker under. Her får jeg et forslag der alle skriver med to L-er, og sammen skriver med to M-er. Jeg kan da lytte på setningen og klikke på den for å sette den inn. Her foreslår Lingdus vil med en L. Jeg klikker da på setningen. Og her foreslår Lingdus skal med en L. Det neste som kan være smart å gjøre, er å lytte på teksten. Da er det mulig å høre om det mangler punktum eller komma, eller om jeg har skrevet et ord som kanskje ikke passer inn. Jeg trykker da på play i verktøylinja.
Denne gangen var alle sammen på kino. Det vil jeg gjøre snart igjen. Nå skal vi spise middag. Håper vi skal ha dumplings også. Her hører jeg at det siste ordet også kanskje ikke passer helt inn her. Og da velger jeg bare å slette det ordet. Teksten jeg skrev gikk fra å ha mange røde streker og flere feil som jeg ikke så, til å bli ganske bra. Hvis jeg er usikker på hva et ord betyr, eller lurer på om jeg har det riktige ordet, går det an å slå det opp i en ordbok. For eksempel ordet kino. Det jeg da gjør, er å trykke på ordet, trykke på der det står marker, og trykke på A i verktøylinja. Da kommer det en forklaring på hva ordet betyr. Hvis man skriver engelsk, er det mulig å slå opp ord fra norsk til engelsk, og engelsk til norsk. Når jeg er ferdig med teksten, er det mulig å sende den dit jeg ønsker. Jeg trykker da på boksen med pil i verktøylinja, og her ser vi at det går an å sende det jeg har skrevet til ganske mange andre apper som er installert på iPaden. For eksempel så kan jeg sende det til Word. Da klikker jeg på Word. Og da kommer teksten direkte i Word.